så sitter jeg her, og dette her blir en veldig, veldig casual video. Jeg sitter i senga, jeg har sovemerke i trynet, fordi jeg har ligget her og slappet av, egentlig, og bare unngår å gjøre alt det jeg egentlig skal gjøre. Men da jeg gikk inn på kanalen min i stad, og så jeg at en video som jeg ikke lastet opp for sånn veldig, veldig lenge siden, har blitt en av de mest populære. Jeg har mest sett video med snart 11 000 visninger. Og det er da den videoen der jeg farger håret, eller videoen heter «Jeg farger håret turkis». Håret ble jo ikke turkis, det ble jo grønt for det første. Og siden den videoen der har 11 000 visninger, så føler jeg at jeg burde komme med den videoen her, og det jeg har tenkt å si akkurat nå. I den videoen der så er jeg kjempegira, og synes det er dritkult. Jeg tenkte at dette er kult å ha for en liten periode. Liten periode, det ble det ikke. Den videoen der lastet jeg 16. mars, lastet jeg opp den videoen. 16. mars, det er hvor mange måneder siden? Det er 5 måneder siden. På den pakken du får med den hårfargen, så står det at den fargen skal vare i, hva er det, 7-15 vask, cirka. Og da tenkte jeg, ok, greit, da har jeg det i sånn 3-4 uker, maks. Jeg hadde ikke det 3-4 uker, vet du. Jeg er fortsatt grønn i håret. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men ja, det går ikke ut, rett og slett. Hårfargen går ikke ut, og jeg er ikke den eneste som har opplevd dette. Da har jeg fått veldig mange kommentarer på at det er andre som har prøvd det ut, og sliter med å få fargen ut av håret. Folk har prøvd å bruke sånn antifarging. Så har jeg møtt på flere jenter som også har prøvd dette her, og ikke har fått det ut, og har måttet gå til frisøren og farger og striper håret og får mangfoldige 1000 kroner og fortsatt ikke får det vekk. Og når det hadde gått da 4 måneder, altså juli, så var jeg egentlig ganske lei av å ha det der grønnskjæret nederst i håret mitt. Så jeg gikk til frisøren og klippet meg, rett og slett. Det var den eneste løsningen jeg så på hele problemet, var ok, da får jeg bare gå til frisøren og klippe vekk det som er grønt. Men jeg kunne jo selvfølgelig ikke klippe vekk alt. Nå er jeg veldig fin på håret. Jeg vet ikke om dere klarer å se hvor det er grønt nå, fordi at jeg har også stripet håret. Du ser ikke det grønne så veldig godt nå lenger. Men som her så ser dere at det er fortsatt litt grønt. Det er fortsatt steder i håret der det er grønt. Og sånn skal det jo ikke være. Det står på pakken 7-15 vask. Jeg har vasket håret mitt mer enn 15 ganger de siste 5 månedene. Det kan jeg skrive under på, for å si det sånn. Så egentlig så er dette her bare en rant om Colorista og Washout L'Oreal-drite, holdt jeg på å si. Her jeg anbefaler å styre under, rett og slett, og spesielt den grønnfargen, eller turkise da, som står på pakken. Men jeg skal si det at jeg har kun prøvd den turkisefargen, har ikke prøvd noen av de andre, men jeg har hatt venninner som har prøvd de pastellfargene som har blitt vasket ut. Så det kan være at de funker, kan være at de blir vasket ut sånn som det står anvist på pakningen, men den grønne slash turkise går ikke vekk. Så med mindre du vil ha grønt hår permanent, så ikke bruk den. Det var min lille rant, eller han var jo ikke så liten heller da, mot den hårfargen som jeg brukte. Jeg føler dere fortjener det når det er 11 000 stykker som har sett den videoen, og det er mange som har kommentert og sagt at de vil prøve det jo, så føler jeg at dere fortjener å vite det at det var kanskje ikke så kult allikevel som i den videoen. Håper dere fikk noe ut av denne videoen. Gjerne kommenter i kommentarfeltet deres meninger om dette her, og deres erfaringer, om dere har prøvd det, og om dere fikk det ut, og så videre og så videre. Så håper jeg dere likte videoen, og så snakkes vi igjen neste gang. Hei!